Jeg snakker akkurat med Elin Slotten om at jeg hadde vært på bedehuset i Tverlandet i Bodø med Amy Camp, og vi hadde veldig sterke Hellige Ånds møter der hele den helgen fra fredag til søndag, og det skjedde mange sterke ting. Gud fikk virkelig lov til å helbrede mange mennesker fikk lov til å oppleve frelse og fikk en fornyelse i sin tro med Jesus. Men en av de sterkeste tingene som jeg fikk personlig oppleve, var at det var en dame der som var ganske tynn, som ble bært inn. Hun hadde krykker, kunne nesten ikke gå, hadde smerter i hele kroppen, hadde hatt smerter i mange år, og lå under hele møtet bakerst i salen på en sofa. Og det var stappfullt, men allikevel så visste jeg bare at hun lå bak der. Og når vi var ferdig med møtet, og vi hadde bedt for veldig mange, så sa plutselig så nærmet vi oss hun damen da. Og i det så sa Amy Camp bare til meg, Veronica, kan ikke du være med og be for hun damen der? Og så sa jeg jo, selvfølgelig, og jeg kjente bare at jeg fikk en sånn tro til at hun her skal virkelig få lov til å bli helbredet og utfridd. For jeg tror på en levende Jesus som gjør mirakler, tegn og under, og han gjør fremdeles tegn og under og mirakler i dag, for han er den samme i går, i dag, til evig tid, og han forandrer seg aldri. Og det er det som er så vidunderlig med Jesus, at ingenting er umulig for han. Ingenting er umulig, det bare kommer an på vår tro, og hvor mye vi setter vår lit til han som har gjort det fullbrakte verket på Golgata kors. Og når vi setter vår lit til det, ja, da skjer det under i menneskers liv. Og jeg kom til den dama, og i det jeg gikk til henne, så sa jeg bare, du ånd og heksekraft og alternativitet, du skal ut i navnet Jesus. Og i det jeg sa det, så begynte hun å hyle og skrike. Det var en sånn demon som var inni henne, som bare begynte å manifestere seg. Hun skrek, og hun vrælte, og hun begynte å bevege hendene. Og jeg sa, i navnet Jesus, jeg befaler deg ut, sa jeg igjen. Og så så hun på meg med voldsomt store øyne. Det var et sånt stivt blikk, uten at hun blunket, og så sa hun, jeg skal drepe deg. Og det var akkurat som den demonen gjennom henne snakket. Og da sa jeg, i Jesu navn, jeg taler til deg ut, Jesu blod, Jesu Golgata kors over deg, i Jesu navn. Og i det jeg sa det, så skrek hun igjen, og da var det en voldsom skrik, og ned over en bøtte, og hun begynte å kaste opp, og totalt i et nu så var hun helt normal. Så plutselig så var det akkurat som hun var en ny person, og jeg kunne ha en vanlig samtale med henne. Og hun bare, hva skjedde? Du er fri, sa jeg, Jesus har satt deg fri. Ja, jeg er fri. Og så reiste hun seg opp fra sofaen, og i det hun reiste seg opp, så sa hun, jeg er totalt helbredet. Hun begynte å gå rundt hele lokalet med meg i armen, og hun sa, jeg har ingen mer smerter. Og dagen etter så vitnet hun om at jeg er totalt helbredet, og jeg er tatt totalt satt fri. Og jeg vil si til deg som sitter der hjemme og ser på dette vitnesbyrdet, at du som er bundet av forskjellige åndskrefter, kanskje du som er bundet av avhengighet, kanskje du har slitt med spilleavhengighet, eller kanskje du har slitt med pengemani, eller andre typer manier. Jeg føler at Gud gir meg et kunnskapsord om mani, og du har hatt mani i mange år, du har følt mani på å vaske deg mange ganger, du klarer ikke å slutte å vaske deg, du klarer ikke å slutte å bruke for mye av forskjellige ting. Jeg vil si til deg, Jesus vil sette deg fri akkurat i denne stund. Han vil utfri deg momentant, for den sønnen setter fri er virkelig fri, og han vil sette deg fullstendig fri, for han er det eneste svaret. Så ta imot i Jesu navn, og vær velsignet ettersom du hører dette vitnesbyrdet, for denne damen, hun kunne proklamere, Jesus har satt meg fri, og det vil han gjøre med deg også, i Jesu navn.